Hei, dette Per Andresen som ute med sine nye lørdagssendinger. I dag skal jeg fortelle litt om mine siste reiser. Og jeg skal prøve å spille litt musikk og vise noen videosnutter. Etterpå blir sendingene sendt når klokken 11 i kveld. Hei! Ja, jeg har akkurat nå ankommet Suez. Etter en busstur på cirka 7 timer. De skulle ta en tur på cirka 5, men bussen stoppet underveis, og det ble masse reparasjoner og lignende. Derfor gikk det noen timer ekstra. Dette her er jo dag 1, og jeg venter å være oppe i Said, cirka klokken 3. Port Said kommer jeg til å være i en eller to dager, før jeg drar inn til Gaza-stripa. Ja, dette er da Per Andresen. Vi er da på vei ut mot grensa. Vi har akkurat nå vært inne og vekslet en del penger, og det jeg fikk greie på nå, det var at man ikke bør veksle til dollar, men at man bør veksle til israelske shekel. Så det har jeg akkurat gjort nå, og vi har da en følgebil foran oss, og vi venter å være inne på Gaza-stripa om cirka en time. Det kommer an på om det blir trøbbel på grensegreiene, eller så skulle alt gå greit. Ja, vi er da på vei inn mot grensa til Gaza, og vi har da kommet inn i militær zone, så det blir strengt forbudt å fotografere. Jeg må legge ned kamera hvert øyeblikk, og så må vi bestikke grensepostene, og så kommer vi da inn i en liten grenseby som heter Rafah. Der skal jeg ta imot noen bilder, og så får vi se hvordan det går. Ja, jeg har fått nå snike meg innover grensa og møtt min kontaktmann som skal overlevere disse bildene til meg. Så skal vi kjøre litt rundt omkring inn i Rafah og se på forholdene etter de israelske bombingene. Jeg skal også besøke noen av disse tunnelene som går mellom. Jeg har akkurat fått tak i bildene mine, og vi får ikke lov til å filme der inne, så jeg må egentlig bare filme ut av bilvinduet for å se hvordan forholdene er der inne. Det er ikke så ille, det er noen sånne småtteri som er bomba i filler og mye sånt nå, men jeg skal drive og studere disse bildene som jeg har fått. Det kommer til å vise om helt annet, massevis av grusomheter som blir vist. Det var klokken 12 i dag at vi ble varslet på mobiltelefonen at det skulle bli bombinger ute på kvelden. Så da måtte vi bare trekke oss tilbake igjen til grensen, for det kan bli store problemer å komme tilbake hvis den blir hermetisk lukket. Så forløpig så blir jeg her jeg er og venter på nye telefoner fra ledelsen, og så ser vi hva som skjer. Hotell Arafat ligger sentralt i byen Rafah. Standarden er skikkelig lurvete, men det er morsomt. Det er to senger der inne, ikke noe aircondition, men stedet er for så vidt greit det. Og det koster ikke mer enn 30 kroner døgn å bo her. Og for øvrig så er det ikke så veldig mange turister her nede akkurat nå, hvor de har forsvunnet. Det vet vi vel alle hvorfor. Men Per Andresen, han kommer til å bli her, så jeg får se hvordan det utvikler seg. Ja, nå begynner jeg da å gå møkleie egentlig, ta hele Rafah, så det er på tide å komme seg hjemover. Da vi
kom over grensa, så ble det jo et skikkelig sandstorm-fanskap der. Så vi holdt på sandplanet. Så ny reportasje kommer neste dag.